luften, Kroksleiven. Vær så god. Du er på luften. Ja, takk. Ja, så, døk skit og glore. Da det blitt tirsdag, 10. august 2021, kvart på 9 klokka her. Vi hopper, ja, det blir noe nyttige og litt unyttige nyheter, tall som vanlig, og resten blir bare rør etter hvert, I hvert fall når det gjelder unyttige nyheter. Vi kjører på. Skal vi se her. Der har vi tallene for I dag, vet du, og det dårlige nyheter som vanlig. Nye 19.843 nye tilfeller. Totalt nå det 767. Det tallet her skal være grønt, så det 22.806 som friskmeldt I dag. Dødsfall 235. Så fortsatt ikke noe lystig lesning. Kunne godt tenkt meg at det tallet droppet litt drastisk det der, men vi får se. Og så det da det med hjemmeisolasjon. Det 100.000, over 100.000 hjemmeisolasjon nå. Og det vil vel også øke, men det de som har mindre symptomer da, som lettere symptomer. Hopper videre I Bangkok Post. Søppel. Det bygger seg opp fjell av søppel, brukte masker fra sykehus, alt av sykehusavfall og sånne ting. Bygger seg opp dessverre. Vi får håpe at de finner en løsning på det. Så været rundt I Thailand I dag jo her I Pattaya så ser det bra ut akkurat nå, det får vi håpe, men det litt lyn og torden oppover og nedover. Og kommer opp igjen 38 grader på det høyeste noen steder I sentrale Thailand. Nå hørte det nesten ut som Vidar Theisen, ikke det? Det var litt om været. Det fortsatt regntid. Og I Bangkok så det over 5.000 som venter på som de kaller gule og røde pasienter som venter på å få sengeplass I Bangkok. Så det da noe som kraftig til moderate symptomer. Da. Så sånn det. Hopper vi videre. Noe mer å ta her? Nation, der har vi vært. Ellers så går jo jo dette med de demonstrasjonene I Bangkok og sånne ting. Det baller seg på, så vi får håpe at det ikke tar helt av. Men det store protester om dagen med håndtering av covid og hva myndighetene gjør. De vil vel helst ha et nytt valg. Så det går på det samme, Kossad. Nei, så det går, det det samme I avisene hver dag faktisk. I Norge så går det mest på klima, der det jo rødt, så det skremmende å se hvordan de klarer å skremme folk. Og sånn det. Det var det vi hadde på litt tall og sånn småtteri på tapet I dag. Vi hopper over til litt unyttige nyheter som egentlig ikke har noe I en avis å gjøre.
tilbake. Sånn, ja. Skal vi se her. Husk å... Det var den abonner-knappen som jeg glemmer hver gang. Nå er det unyttige nyheter. Husk å abonner. Og ikke føl deg krenka her. Her setter jeg ting litt på spissen og ser det humoristisk I det, men noe kan jo begynne å lure på hvordan det har finnet veien til avisen egentlig. Vi kjører på. NRK. Der har du da en sexguiden. Her kan du da finne ut 60 stillinger. For eksempel da, et kyss kan være starten på noe godt, klining. 69 en vinn-vinn-stilling, og så videre og så videre. Her går det nedover da I forskjellige varianter. Labbetuss for eksempel, med hendene I bakken. Her det bare å kjøre på, folkens. Frosken skal vist være en populær sak nå. Og selvfølgelig da så, for at ingen skal føle seg krenka, så bruker de både homofile og heterofile par. Så sånn det. Den oral akrobatikk, den tror jeg ikke ditt hadde vært helt fornøyd med, altså. Det var det, ja. Stump mot stump, ja. Ja da. Nei, det gå inn på NRK, de leverer. I dag det da seksstilling, jeg tror jeg hadde servert dette I min ungdom, så hadde de vel holdt folk tilta. Ja, ja, men sånn det nå. Og nå skal alle ha denne genseren. Fantastisk. Fredrik Hauge-genseren blitt populær nå I alle farger og fasonger. Jeg har til og med selfie med den. Og den fikk til og med han der Hauge med der nede. Ja, ja, ja. Alle husker å kjøpe islender. Og så melder NRK videre da. Ekkornet Ella viser frem nøttene sine på Instagram. Det NRK Romsdal. Ja, ja, ja. Da fikk vi med oss det også. Det en nyhet vi ikke hadde klart oss uten. Og så var det da... Ja, det var disse her, folk skrek jo for noen dager siden, så var det der at det var jo umulig å finne vegetar og veganmat rundt om I landet. Dette fra Vestland, NRK Vestland. Her har vi en kar som satsa på fersk og sunn vegetar og veganmat når han pusset opp gatekjøkken og kaféen. Men den maten var ingen som ville ha, nesten. Så det meste gikk I søpla. Så, ja, ja. Jeg tror dere må ordne dere selv, altså, ser ut til. Det ikke så mange. Jeg kan jo skjønne folk som kanskje må spise litt spesielt på grunn av sykdom og sånne ting, men herregud, jeg har hatt med folk vegan på tur, ja, og hun klarte seg helt fint, hun. Hun visste at hun måtte ordne seg selv. Ja da, sånn det. Og så det da, skal vi se til Dagbladet. Nå går alarmen. Ja, nå det klimagreiene, ja. Se på dette her. Nå det noen røde krigstyper. Nå går alarmen. Det bare skremming av folk om dagen, eller? Skremmende krigstyper. Ja. Det virker som vi skal skremmes. Og så var det da en stor nyhet fra VG. Høie satt fast I heisen. Mulig at han heisreparatøren burde fått en reprimande og kanskje gitt noen dager til I heisen. Kunne fått tenkt seg litt om. Men norsk politikerstand jo like gode uansett farge og form. Men dette en sånn stor sak da det får stort oppslag på VG I går kveld. Og så TV2 da melder om The Rock avfeier dusjrykter. Skuespilleren tidligere proffløsmet Dwayne The Rock Johnson så seg nødt til å svare på en Twitter-bruker som satte spørsmålstegn med hygienen hans. Ja, det synes jeg vi får greie på TV2, absolutt.
Og så har vi en fra OL da. Største rassel i OL, melder Dagbladet. En langdistanseløper i Oslo har gjort seg bemerket av gal grunn. Det hagler inn med reaksjoner. Han løp da og så bare river ned alt av drikke for de andre løperne. Det var jo veldig hyggelig gjort. Så han fortjener vel OLs rasshølmedalje. Og så e-avisa, dette er jo veldig lite seriøst, altså her må vi ikke føle oss krenka, dette er jo bare svada stort sett. Her har vi blant annet da en kvinne som brukte 6 timer på å finne seg en ny film på Netflix. Det er ikke så lett å finne noe på TV sånn generelt, altså jeg føler jo litt med, ja. Sånn er det. Og så skal vi over til en mann som har jobbet masse, forteller alle om det. Det er da en mann i 30-årene som i sommer har jobbet vanlig arbeidsuke på tross at det er sommer. Mannen har stått opp relativt tidlig hver dag, jobbet mye mer enn mange andre. Nå bruker mannen mye tid på å informere alle han prater med om at man har jobbet veldig mye sommer. Husk det, folkens. Informere om dette. Det var det vi hadde sånn på en tirsdag. Ikke føl deg krenka. Dette er mest for moro. Selv om første delen er litt seriøs. Ha en fin tirsdag. Så ses vi plutselig i morgen eller en annen dag. Ha en god dag!